gang. Ball opp mot Napoleon Romsås umiddelbart her. Til Jao Painsil. De to som kombinerte på Romsås første scoring I Eliteserien mot Brann. Antonsen til Painsil. Strake seire nå. Tar sin femte strake for andre gang denne sesongen. Victor Torp. Vesterud og Tromsø jobber den inn igjen. Så Jensen. Til Painsil. Assist og skåringer som verdt å feire. Jobben han gjør, tvinger fram et hjørnespark. Har betalt for ikke gi seg der, Vikne. Fra en glimrende kamp I Skien forrige helg. Billboard før match her. Skruer til rommene på siden. Der Vikne en nøkkelfigur. Han har tvunget fram hjørnesparket. Niklas Sandberg skal svinge inn med sin venstre fot. Ida og Haugård får akkurat en handske på den. Kristiansen. Får en ball her Kristiansen. Lundqvist forlenger. Og der Margaard! Den glimrende blokkert. Andersen. Til Torp. Løftes den inn bak I feltet. Vesterlund. Det god klarering. Gjort på å hindre hjørnespark der av Niklas Vesterlund. Det muligheten til Maigård igjen. Det blir perfekt for ham. Strålende blokkering. Niklas Vesterlund som kastet seg ned og fikk stoppet avslutningen til Maigård. For et par år siden. Kanskje henter de mye unge gutter. Billborn og Sarsborn og Lotte også. Haugård. Herlig.
Einzel. Frispark der for Vikne. Duell med Painzel. Så grei ut den. Der oppsett. Endrer Antonsen uforstyrret. Tar med seg den fremover. Talt i form av et innkast. Skipper til Kjetil Haug. Åpningsminutter for nye Sarpsborg Lotte-keeperen. Mesteparten av spillet foregår på midtbanen eller på Tromsøs banehalvdel. Andersen. Krysser fra Utvik. Maigård. Forsøket til å gå Jensen. Som så blir overmodig der. Jeppe Andersen rapper det. Nærmer seg Skuddal. I til siden i stedet Niklas Sandberg. Det parade fra Jakob Haugård. Det gode. Muligheten til Sarpsborg 08 i åpningsminuttene her. Lundqvist. Sisché. Etter ut til hjørnespark. Bra av Jeppe Andersen. Så omlater han til Niklas Sandberg å avslutte. Må ta den med høyre beinet. Ikke det foretrukne venstre, Niklas Sandberg. Og likevel til en brukbar avslutning. Haugård med en benparade. Hjørnesparket. Haugård stenges på vei ut. Får også frispark. Tromsøs danske målvakt. Greit ut. Lundqvist som forstyrrer. Sitter kort Tromsø. Her går ut til Jensen. Står Sarpsborg 08 høyt og presser. Sisché. Smaker av Maigård. Torp. Hjertedal slipper til Erlien. Har med seg Romsås inne foran. Vegard Erlien går for skudd selv. Det blir blokkert og bremset. Så, godt gjort.
kommer det til å gå Jensen. Blir satt under press av oppsett, og Vikne rapper det foran Paintsil ned på dødlinje. Her nå Erik Vikne! Og der Mikkel Margaard ved sin tredje på de to siste matchene! Og med 10 minutter spilt så får Sarpsborg betalt for det. Strålende forarbeid av Vikne. Og godt løp også av Mikkel Margaard. Skal oppsett ha skryt for presset som tvinger fram passningen som Vikne snapper. Men avslutningen den elegant fra Mikkel Margaard. De hadde Solkvedt-Utvik kombo som ga mye mål Sarpsborg 08. Nå har Vikne Margaard to på to matcher. Margaards sjette eliteseriemål denne sesongen. Billborn, som var bra med seieren forrige uke, var at de vant og de spilte bra. Nå har de fått betaling også etter 10-11 veldig gode åpningsminutter mot høyt flyvende Tromsø. Vesterlund. Tromsås. Paintsil. Til går Jensen med en berøring og nesten mot Vesterlund. Godt lest av keeperdebutant Kjetil Haug. Nå først på I aksjon, viser han at han våkent med. Det smart ball av Ruben Yttergaard Jensen. Det veldig bra keeperspill faktisk når han kaster seg ut der Haug og stopper den. Fort burde bli passiv I en sånn situasjon. Tromsås mot Paintsil. Det glimrende Tromsø-spill. Paintsil. Sandberg løper opp, men Paintsil beholder ballen. Chipper inn, og Kristiansen får klarert. Og Tromsø, de har svart her etter å ha blitt liggende under. Ikke form av scoring. Men definitivt mer på hugget nå, gjestene. Sterk Kristian Fardal oppsett. Torp. Forståelse med Margaard som krummer nakken og bare beiner av gårde uten å se hvor ballen Vesterlund for Tromsø. Initiativ får lagt inn også. Utvik bryter. Kristiansen. Margaard kjemper til seg et frispark der.
familie der. Bjørn Inge Utvik I trøbbel. Deles dårlig nytt I så fall for Sarpsborg 08 og Stefan Bilborn. Sarpsborg skal prøve å riste av seg her, kapteinen. Også Kristiansen som heter den utover sidelinja. Kristiansen. Kvist. Ikke noe kontakt med den, når man Pascal Lundqvist. Sitter jo greit med Utvik. Han litt telling for noen minutter siden. Tilfelligheter hjulpet dem. Det går ut til innkast for hjemmelaget. Fram.
Kristiansens innlegg. Der kommer Maigård. Og andre Kristiansen. Spiller til på volley der. Igjen Vikne. Involvert. Med litt retning. Bra trøkk inn fra 22-åringen. Fra Borussia Mönchengladbach I august I fjor. Siden med en hjernerystelse som var trøblet I fjor I høst. Spiller sin første fra start og vinner ballen her Kristiansen. Fardal oppsett. Først på den, da med Haugård trekke seg. Viktor Torp utfordrer inn I banen, prøver skuddet. Der ligger Jensen og blokkerer, og da det overgangsmulighet for Tromsø her. Oppsal. Fantastisk defensiv jobb der av Vikne. Glimrende takling. Setter opp et nytt Sarpsborg-angrep. Ubenyttet går Jensen. Viser at også han kan gjøre den defensive delen av jobben. Pencil vinner den første duellen. Sandberg på hjørnet av 16. Legger inn med høyre beinet. Haugård. Kontroll der. Setter Joakim Thomassen. Smiler og koser seg. All grunn til det når laget hans leder 1-0. Skal nok alle helst vært ute på her. Sarpsborg har hatt kapteinen. Vesterlund. Romsås. Stopperspill av Anton Skipper. Viktor Torp. Sikker Viktor Torp. Også. Vegard Erlind og tyter og lovligheter. Tvik. Grønn akkurat ikke. Ja, men Pencil svikter litt I mottaket. Meget hurtig, men ikke hurtig nok der til å plukke opp den ballen før den gikk over sidelinja. Oppsal. Spillet. Setter opp Lundqvist her. Litt for langt selv for Vikne, som dunder opp og ned den høyre siden for Sarpsborg utrettelig. Setter Anders Him. Har jo kapteinspinner I Sandnes Ulf de siste matchene. Før han
omsider får vi nästan se fick övergången till Eliteserien vart spekulerat I hans framtid hela våren. Först och främst vart Brann som har varit nämnt. Så det alltså ersätter för en spelare som förlot Sarpsborg till fördel för Brann Joakim Soltvedt som blev Anders Kims övergång till Eliteserien. Spännande att se om vi får ett glimt av han på överste nivå I löpet av kvällen här I Østfold. Ligger under med det första målet den säsongen. Här pådrar Jens Jeppedal sig frispark I försöket på kommande utlänningsmöjligheter. Som smart där kommer sig in föran. Side. Sett med Sarpsborg øyne. Skipper. Løst. Kristiansen. Maigård. Kompis ball til Jeppe Andersen. Det godt gjort å få kontroll på den så fort. Så ut til Vikne mot Painsil, slår inn tidlig, hamner ut hos Victor Torp. Så som gir bort den. Sandberg. Torp. Lundqvist på Emmerøring. Godt og sleipt ut på der. Ingen problemer for Haugård. Første berøring, driver fremover, slipper ut til Maigård.
Sinnleggsforsøk. Det ikke all verden, men det flere gode prestasjoner oppe I gyngen her. Starter ned hos Utvik og Haug som løser en potensielt litt vrien situasjon godt. Altid med plassert. Mikkel Margaard skjer null scoring. Det som skiller lagene. Vegard Erlin stormer mot Kjetil Haug Vegard Erlin Anton Skipper henger veldig bra med så det kommer aldri noen avslutning på mål kikker litt ut mot assistentdommer der Sarpsborg 08 spillerne det et halv sekund Vegard Erlin gir Skipper muligheten til å sette inn blokkeringen Det på dødbanen. Kentar Antonsen. Mot straffemerket Hjertedal går opp I lufta. Sandberg klarerer. Reinsel. Fra Antonsen igjen. Stussen fra Erlin. Ingen problemer for Kjetil Haug. Setter I gang tidlig på Lundqvist. Kristiansen. Maigård. Så Torp. Utvik. Vikne. Chipper den til Vikne, som banker til. Nei, hva det der fra Vikne? Som en beklagende gest for at han ikke spiller ballen. Men det jo fullt forståelig at han blir litt grådig der og prøver seg. Kan ikke legge inn hver gang sin. Så har han Billborn og Jokke Bjørklund nok gjerne skulle sette en 45 ut til... Oppsett eller Maigård som var inne I boksen. Jensen. Skipper. Viktor Torp spilte både dype midtbanerollen og litt lenger frem I banen så passningssikker med ballen reser spillet glimrende etter det.
Jensen. I situasjonen etter der, etter at ballen har forlatt området. Maigård som ligger nede. Overlegg, men litt farefullt med knottene. Så har han fått et frispark. Kraft hold her. Tusen Haugård. Vi har et par mann I en liten mur. Beinet når han skal slå støvball I Sarsborg 08 nå. Fått til Niklas Sandberg også. Kan fort være Lundqvist prøver et skudd der. Så prøver å få en sprett på den sleipe matta. Blir I stedet en innøvd variant her. Torp. Slår den bakover I feltet. Paintsil stusser til Jørnes Park. Fra Sandberg. Her går for bokse. Torp vinner neste duell. Tisje. Hjertedal. Takling av Sandberg, men de klarer å opprettholde fremdriften her, Tromsø. Sande Kristiansen tatt det defensive løpet, posisjonert seg godt. Og det her løser Sarpsborg 08 meget, meget bra. Nick Andersen. Det ned, når det ikke noen helt åpenbare gode alternativer. Men I hvert fall det selv. Fra Utvik. Sandberg som går I kroppen på Paintsil, I stedet for å se på ballen. Frispark. Ser til ballen over hodet der Niklas Sandberg. Vesterlund. Sett I gang tidlig. Får ikke lov på Hobber Nilsen. Det fordi Maigård tar seg til ankeren. Så også fikk litt trøbbel. Minutter. Ordinær spilletid igjen av denne første omgangen. Sette Kristiansen. En fin omgang av han. Torp.
Sprir förbi Oppsal. Avancerar här Viktor Torp till sida till Jeppe Andersen. Vidare Wikner slipper den Sandberg. Åh, det är bra försök. Returen. Maigård får kontroll. Sandberg den på vänster benet sitt. Samma man som har ballen här. Utvik. Torp. Där är glimrande. Fyra man runt sig. Väldigt rolig. Här får Tromsø ett gunstigt brudd. Sandberg virkelig lagt ned defensiv arbeid også. Nytt eksempel her. Det også en tidligere omgang igjen. Etter offensiv dødball. Det nok sånn Billborn liker å se fra sine kantspillere. Som dytter den videre. Han hos Sandberg, prøver den tidlige avslutningen. Sitter han mot det lengste krysset der, Niklas Sandberg. Her går med på den. Den blir litt for enkel. En kombinasjon Vikne Maigård. Mulighet for Sarpsborg 08. 16 meter stille stående. Det er ikke nok retning eller kraft i den Mikkel Maigård. Klarering. Sørger for at Sarpsborg 08 beholder ballen. Intensjonen fra Torp er klar. Det er Sandberg, men Antonsen bryter den. Det er Lundqvist som kommer først på, men Tromsø beholder ballen. Antonsen, Epedal, Jensen, Erlien. Og ballen er kjapt Tromsø-spilleren imellom. Romsås. Oppsett. Et sukk gjennom publikum. Som får stoppa det gjennom spillet. Westerlund. Tilleggstid i denne første omgangen. Mikkel Maigård er kampens eneste målskårer. Sarpsborg 08 leder 1-0. Vi er straks tilbake med reaksjoner fra Østfold. Du
interessant nå med byttene til Tromsø også får inn Lasse Nordås. Utpreget spiss. Det Jakob Romsås her. Felix Vrede Winther også inn på midtbanen. Sin sjette opptreden denne sesongen dansken. Startet tre av de fire første. Ut en lang periode før han har begynt å kjenne på det nå. Torp tilbake til skipper. Vikne jager. Ballet fra Torp via Siché. Sandberg. Jeppe Andersen. Lundqvist. Maigård. Lekkert om det hadde gått. Jeppe Andersen. Det har vært en veldig bra match til nå. Lundqvist innlegg. Haugård har kontroll. Minner om Champions League på tirsdag. Molde med en meget tøff oppgave foran seg i Tyrkia. Prøver å snu 2-3 til seier og gruppespill i Champions League på tirsdag altså fra 20.00. Kampstart klokken 21.00. Frispark for Sarpsborg 08. Stikker av oppsett, brenner bort Siché som for sein. Niklas Sandberg, godt slått. Oppsett opp i lufta. Her går bokser. Lukkes ned av Maigård. Jeppe Andersen. Jensen header unna. Strøm går i kroppen på Utvik. Det effektivt. Sander Kristiansen. Det en bra første berøring fra Niklas Westerlund. Setter inn en solid takling med høyre beinet. Bekkvikaren Kristiansen. Så man kan gjøre den plassen til sin egen. Anders Hiem hentet fra Sandnes Ulf. Som direkte erstatter for Soltvedt. Og så har vi Joakim Thomassen sittende på tribunen enn så lenge. Den venstre vekkposisjonen hos Billborns lag akkurat nå. Jensen, Østerlund. Jensen. Slipper den Lasse Nordås. Skipper her i midlertid med. Har bra kontroll på Erlien der. Hurtig, Utvik. Jeppe Andersen, med berøring til Vikne. Driver framover i banen her, Eirik Vikne. Til Maigård. Torp kommer rundt, får også ballen Viktor Torp. Starter på nytt her. Samton skipper. Sandberg ruller til Fardal oppsett, og da Sarpsborg 08 to foran. Utnytter en kjempefeil av Siché, og effektive.
tom for veteran. I stedet for å klarere, skal han ta med seg den Niklas Sandberg smart rapperen. Og serverer Kristian Fardal oppsett på blank kasse. Og der bommer ikke Sarpsborg 8s toppskårer. Virkelig betalt for utrettelig jobbing, Niklas Sandberg. Oppsett syvende lite serieskåring. Denne sesongen et faktum. Gjør det en sjekk her. Sjekken over. Målet står. Tromsø har et enda brattere fjell å bestige. Hvis de skal ta med seg poeng nordover I kveld. Ut I Yttergård Jensen. Skuddet rett på Kjetil Haug. Ikke måtte foreta seg noen enorme redninger. Kjetil Haug vært trygg og god med de situasjonene hvor det har vært påkrevet. Terstrup som umiddelbart etter 0-2-gålen. Han har instrukser på benken, sånn som har sett til Haji Diouf I mer intensiv oppvarming. Se om han justerer noe etter hvert her. Gaute Helstrup. Vikne. Ja, bra gjort av Vikne. Lundqvist. Ned mot dørlinja. Chipper den bak I feltet. Westerlund får akkurat hodet på. Så det Oppsal. Som leser den der Kristiansen feilberegner spretten. Og så tar et gult kort der Kristiansen. For å hindre overgangen. Han var I ferd med å stelle I stand. Winter, skipper. Lundqvist. Akkurat raskt nok der. Syskjer. Pinsel. Nordås. Første berøring. Fin avlevering også. Erlien.
til Vesterlund. Nordås. Jensen dytter videre. Utvik klarerer. Sidelinja. Dommertime. Utvik til Vikne. Slipper den til Sandberg. Maigård. Sandberg vinker. Den offside I oppbyggingen av angrepet. Avblåsningen. Spillebytte hos Tromsø. Det tredje. Mika Koskeland, 20-åringen som skal inn til sin 13. Opptreden I Eliteserien. Sisché som tas av. Noe av grunnen ser vi nok her. En feilberegning og en overvurdering av egne evner akkurat der fra veteranen Sandberg Våken. Rapper den og serverer Fardal Opseth, og han vet nok aller best selv, Christophe Sisché, at den der skulle han gjerne hatt ugjort. Den unge, 20 år gamle Mika Koskela, som går rett inn I den sentrale stopperrollen. Jensen til Antonsen. Særlig inn. Sandberg der nede og klarerer også. Oppsal. Herlig inn. Ut I returrommet. Lundqvist først på den. En paintsim. Det ser hva som I ferd med å skje. Sørger for at Tromsø beholder ballen. Får en kule også fra Oppsal her. Ja, paintsim. Han utfordrer Vikne. Nydelig gjort av Jav Painsil, men også stopperspill av ypperste merke fra hjemmelagets kaptein Bjørn Inge Utvik. Flyvende der, Utvik. Max flyt også når den treffer Painsil, slik at det ikke blir hjørnesparking.
seg overtrekken på benken til Sarpsborg 08. Et bytte på gang fra Billborn. Oppsett, som her lager frispark mot I duell med Haugård. Det kan veldig fort ha vært noe av det siste han gjorde I dag, det. Går I kroppen på Haugård. Ganske riktig. Kan takke hjemmefansen for støtten I dag, Kristian Fardal Oppsett. Han har jobbet og slitt på topp, og fikk også til slutt servert sin syvende eliteserieskåring denne sesongen av Niklas Sandberg. Inn I hans sted kommer Steffen Lie Skålevik. Skår uten eliteserieskåringer denne sesongen Skålevik. Kjenning I køppen. Bra kontroll. Sandberg. Vikne. Bra fotarbeid av Vikne. Fortsatt en god halvtime igjen for Tromsø-fans til Gaute Helstrup. Kan forsøke å komme tilbake her. Selvfølgelig en tung start på andre omgangen. Da Sarpsborg nesten umiddelbart gikk opp til 2-0. Vikne Andersen. Tore Jensen. Snorås. Så dette mot Utvik. Obstruksjon. Dørlinja. Det har spilt andre omgang. Det fortsetter med uforminska styrke. Litt gråværsdag for Helstrup og Tromsø også. Ikke skapt noen egentlig virkelig store målsjanser. Sluppet inn to mål. Vikne har med Sandberg. Skjærer inn her Niklas Sandberg. Prøver skuddet. Får den spretten rett foran Haugård også. Som kan være utfordrende på dette underlaget I disse forholdene. Men Haugård, ingen problem med den.
selvtillit. Sandberg. Assist på Vikne. Også et frispark. Tryggelig Tromsøs ball. Antonsen, jeg håper om at sistnevnte var i ubalanse. Skulle Vesterlund inn I boksen igjen. Der kommer Winter. Painsel inn igjen. Norås der. Det vel Erlien som til slutt får avsluttet. Men det ikke nok kraft eller retning på den enkelt for Haug. En litt nærmere I hvert fall for Tromsø. Mister. Torp på beina igjen. Nok den. Til en korrekt frispark mot Lasse Norås. Winter. Sandberg for frispark. Har krampa et faktum for Niklas Sandberg. Knapt nok spilt kampen fra start siste året Niklas Sandberg. Siden første denne sesongen. Han har lagt ned mange meter I dag, Sandberg. Servert til 2-0. Ikke Bilborn og Bjørklund og de andre på Sarpsborg nå til benken. Gjøre klar et bytte. Det faktisk to. Her står både Henrik Meister og Junior klare. Tittmann Sandberg en av de som skal av. Det blir. Norås stusser. Kristiansen. Så får det innkastet uten at Gaute Helstrup veldig enig I det. Her dobbelt bytte på gang. Viktor Torp. Har levert en ny glimrende match. Dypt på midtbanen.
ikke Lundqvist som skal. Det blir Niklas Sandberg stående. Serverte målgivende for en uke siden junior til den andre midteren, Henrik Meister. Troks også, Runar Nordheim som kommer inn for Vegard Erlig igjen. Sist nevnte, ikke hatt noen stor match. Sarpsborg stadion. Det regn. 4-4-2 nå for Sarpsborg 8. Skålevik Meister. Mer utbrygget spisser. Draktnummeret tilsier en 10-er. Tonsen. Paintsail. Skittelag. Litt kontroll. Vinter. Efter utretning I Vesterlund. Helt ned til Kornflag og henter den Niklas Vesterlund. Nå er med Oppsalenskjøl I støtte. Nå er med I boksen. Andersen. Dobbelt bytte her. Mikkel Maigård får hjelp av Ruben Yttergaard Jensen. Så det gjøres klart at han skal ut. Vikne til Maigård. Det var kombinasjonen som åpnet dette her for Sarpsborg 08. Og begge de to får nå se. Siste kvarteret fra benken. Inn kommer Rafik Seknini til sin fjerde Sarpsborg 8-opptreden. Og 19 år gamle Arnau Casa, spanjolen. Hentet fra Barcelonas ungdomsavdeling. Spanske U19-landslaget. Tøff start mot Sandefjord. Inn her nå spiller høyre bekk. Siste kvarteret mot Tromsø.
sjanser. Ja, bra Nordheim til Nordås. Meister vipper unna Antonsen. Sprir unna taktingsforsøket til Koskela. Har med seg Seknini. Skålevik inn I midten. Rafik Seknini løfter mot Skålevik. Og en glimrende kontring resulterer I 3-0 for Sarpsborg 08. Og der det gode prestasjoner på Perfekt I løpet til Rafik Seknini som henger den opp inn I straffefeltet og der henger Skålevik og støter inn sitt første for sesongen Sarpsborg 08 sitt tredje I kveld og skåringen som langt på vei sikrer tre poeng for andre lørdag på rad selv om vi har et kvarter igjen Tromsø bytte også ut med Painsel inn med Dioff. Rent Wingbeck bytte det. Tromsø dårlig tid. Vi skal ha noe annet enn syltynt håp. En redusering umiddelbart vil skape tro. Inn fra Vesterlund. Skipper som klarerer. Vesterlund. Gjennomgangsmelodien I Tromsø-angrepene I kveld. Veldig lite brodd. Seiersrykka. Denne her stopper på 4 for kveldens gjester. Spennende tilvekst den gamle Henrik Meister Spenning for en uke siden involvert I ny goal her får Seknini også og kommer på målpoeng tavla assisten. Så de ser fram de nye ankomne. Klas Sandberg blant dem. En glimrende match på høyre kanten. Svinger inn I dødballen Sandberg. Jensen øverst og høyest der. Får høydet unna. Andersen. Sass.
verk Henrik Meister. Diop spretter opp igjen. Håper Nilsen oppe med det gule kortet. Fører unødvendig der, Henrik Meister. Et greit gult kort. Koskela, herlig medtak av Diop, og I løpet av noen små, korte minutter så har han sørget for to gule kort hos motspillere Diop. Ingenting å utsette på noen av dem. Kastas på etterskudd, driver ned Diop. Det var mulighet her. Sankres oppsal. Også der, for at de har både mulighet med innover- og utoverskru. Antonsen eller Oppsal. Så vi kan få testet Kjetil Haug ordentlig her nå. Det mangel var I kveld så langt. Oppsal prøver den inn. Har fått god hjelp av de foran seg også Haug. Antonsen. Meister klarer å holde ned spill også ned mot dørlinja og innlegget har vært bak streken likevel veldig løfterikt det han gjør I forkant her Henrik Meister han 19 år gammel fra Fremad Amager nå I sommer
Westerlund ned på Andersen. Og junior får klarert. Ganske bra Meister. Fysisk duell. Den vinner Meister. Skåveleggent. Løfte 50. og 77. spilleminutt. Har de skåret Sarpsborg 08. Sånn skal sies, Tromsø ikke hatt noen riktige målsjanser. Virkelig store I løpet av hele matchen. Strengt tatt Sarpsborg 08 vært nære å skåre flere mål enn hva Gaute Helstrup. Tromsø har vært på nettkjenning I kveld. Initiativ. Trekker til seg høyrearmen der, Kjetil Haug. Den passerer. Spilleminuttet på Sarpsborg stadion I kveld. Tromsdal. Kristiansen, da starter Skålevik. Kommer ikke til ham I første omgang, men kan fortsatt ende opp der. Meister. Seknini. Junior. Foran Utvik, får lagt til også. Meister. Sandberg. Skålevik kommer imot. Roer det ned. Kristiansen, han har mer å gi han. Orientert seg akkurat tidsnok og snudd seg og fanget opp ballen. Deler mellom Utvik og Nordås.
Kåler ballen. Lundqvist får bremset til Tromsø-angrepet. Antonsen. Antonsen prøver seg med høyre beinet, sikter mot det lengste krysset. Til den kvelden i Østfold hadde håpet på Gaute Helstrup. Haug går det mot en meget vel gjennomført Sarpsborg 08 debut. Dioff. Jensen til Westerlund. Trygg å gå. Kommer litt rundt av Ole Nullen. Som andre keeper-debutant på rad. Og det Sarpsborg 08. Skålevik. Meister. Rapper den Henrik Meister. Og der Niklas Sandberg. Sandbergs goal, og det hans første i Sarpsborg 08-drakta. Selv om man ser behersket ut her nå, Stefan Billborn, så må han glise fra øret til øret inn i seg. Utover sin linje, det vi kommer opp mot 95 spilte minutter, og Ola Hobber Nilsen blåser det hele av. Sarpsborg 08, 4, Tromsø 0. Og det får jo selvfølgelig denne gjengen her hoppende glad. Kan Billborn smile lurt også etter en blytung juli og start på august. Så har Niklas Sandberg blitt hentet inn, Henrik Meister har blitt hentet inn.